Vi har sett på aritmetiske og geometriske rekker. I hvert fall har vi sett på aritmetiske i teorien, og vi har også sett på geometriske i øving 5. Vi skal fortsette med det i dag. Og jeg vil starte på side 231, så hvis alle slår opp på side 231, så vil jeg skrive opp den setningen som vi avsluttet med forrige gang. Det er setning, side 231 i kompendiet. Og så en aritmetisk rekke som er per definisjon AI pluss 1 er lik AI pluss D. Det her er definisjonsligninga. Jeg skal bare skrive opp læresetninga nå, og så skal vi prate oss gjennom og forstå hva denne setninga, teoremet, innebærer. Men la meg bare skrive opp. Har en aritmetisk rekke, har summen. Summen S er lik, og så har vi en indeks N her. I er lik 1 til N av AI. Så er den summen Sn lik Nils gange A1 pluss A Nils halve. Og legg merke til en ting. Siden vi kan også skrive den der definisjonsligningen der på en litt annerledes måte, at det nilste leddet skal snart forklare dette her. Er lik A1 pluss N minus 1 ganger David. Så er også Sn kan skrives på formen N gange A1 pluss Nils minus 1 ganger David halve. Dette var kanskje teoretisk, og dette var kanskje vanskelig, men det var det vi så vidt avsluttet med sist time i forrige uke. Og la oss forstå hva dette betyr. La oss gå gjennom den setningen og repetere hvor det kommer fra, slik at vi ikke husker dette her og ikke pugger dette her, men at vi forstår det. Så la oss starte. En aritmetisk rekke. Den er per definisjon gitt ved den ligningen der. Og det betyr at hvis du har det neste leddet, det er lik det foregående pluss et konstant ledd. Så hvis vi kladder litt på siden, så betyr det her, hvis vi kaller ligningen her for stjerne, så skal jeg kladde litt på siden her og forklare hva stjerne betyr. Ligningstjerne. Det her betyr at hvis vi har A2, altså vi starter med A1 da, det er startpunktet, så det er bare A1. A2, det er da det foregående, altså A1 pluss et konstant ledd D. A3, det er lik det foregående, altså A2 pluss et konstant ledd D. Og da skjønner dere mønstret. A4, hva er det lik? Stemmer. A3 pluss David. Det er rett. Og hva blir det? AI pluss AIT pluss 1 ledde. Hva blir det? Det blir stemmer AI pluss David.
Hvorfor har jeg valgt det her som I? Hva I for noe på godt norsk? Det et norsk ord jeg på jakt etter. I'en her, det kaller vi I for indeks. Det en såkalt summasjonsindeks. Summasjonsindeks, det den vi summerer over. Så I et heltall fra 1 og opp til Nils. Dette vår summasjonsindeks I. Den indikerer det faktum at vi skal summere sigma en sum, greske tegnet sigma, summere I-en indeksen som starter med 1 og slutter på Nils. Så det her bare en kompakt måte å skrive at vi skal summere de Nils første ledda på. Så hvis vi igjen kladder litt på siden her da. Så la oss si, sum 3, det lik summe, indeksen fra 1 til 3 av AI. Og det det samme som A1 pluss A2 pluss A3. Det her en kompakt måte å skrive en sum på. Vi skal summere 3 stykk ledd. Der har vi skrevet ut de 3 ledda. A1 pluss A2 pluss A3. Da har vi bare skrevet ut den summen. Hvis Nils lik 5000, altså det 5000 ledd, så blir det her ganske mye å skrive. Da må vi skrive 5000 ledd her, og da ikke tavla lang nok. Da denne kompakte formen veldig hensiktsmessig. Når vi har en sånn rekke, så dette egentlig definisjonsligninger om du vil, så du kan gjerne skrive en def her. Og D-en kalles differansen. Men før vi går videre, hvorfor kalles det her differansen? Hvorfor kalles det D for differens? Det var vel en del av øvingen vår, var det ikke det? Øving 5. At vi skulle sjekke det her. Stemmer det at øving 7 der, så skulle vi finne ut, skriv ned, oppgave B, skriv ned dine matematiske definisjoner av aritmetisk rekke og geometrisk rekke, forklare symbolene som brukes. Og der står det, dersom du bruker notasjon K og D, sånn som det står her, så skriv ned hva disse størrelsene kalles. Så hvis vi ser på det her da, oppgave B, forklare symbolene. Er dette her en konstant, eller den ikke konstant? Det en konstant, ja. Så dere kan gjerne skrive på en sånn pil hvis dere vil. Og der kalles differens. Hvorfor kalles det differens, tror dere? Thank you.
Hvorfor tror dere det kalles differens enn Daviden, som en konstant? Helt rett. Det er så rett jeg skal si det så alle hører. Spranget mellom ledda er konstant. Eller det vi kan si enda mer matematisk. Forskjellen mellom ett ledd og det påfølgende er en konstant differens D. Uansett om det er 3 minus 2, så er det samme Daviden som 5 minus 4. Eller 28 minus 27. Altid en konstant differens. Dersom en rekke har den egenskapen, at et påfølgende, et ledd og det foregående har en differens som er konstant for alle ledd, da kalles det en aritmetisk rekke. Når det noe med pluss å gjøre. Neste time skal vi se noe om ganging. Men det som har med pluss å gjøre, kalles aritmetisk. De rekkene som har den egenskapen, og det er slett ikke alle som har den egenskapen, men de som har det, der kan vi på en enkel måte finne summen. Husker dere at vi gjorde det forrige uke? Vi tok et eksempel med 4 stykker, og så tok vi A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4, og så gjorde vi sammen med A4 pluss A3 pluss A2 pluss A1, og så trekte vi dem fra hverandre, og så gjorde vi litt manipulasjoner. Det er ikke sikkert dere husker detaljene, for det var litt, hva skal jeg si, matematisk, det var litt teknisk. Så det vi gjorde forrige gang, kanskje dere husker, at vi først så tok vi og summerte for hånd, og summerer for hånd, da bare tar vi brutal kraft og legger sammen ledda. Og da ser vi at vi tar de 4 første ledda her, 1, 2, 3, 4, og så er det A1, men A1, det er jo det samme som, nei, A2 mener jeg, det er jo det samme som det foregående pluss David. A3, det er det samme som det foregående pluss David, men hva er A2? Det er jo der, slik at A1, hvis vi kombinerer disse her, hva får vi da at A3 er? Vi setter inn for A2 her. Da får vi, la meg bare gjøre det, A2 pluss D, og setter inn for A2. Det er jo A1 pluss D. Right? Da får vi A1 pluss hvor mange David da? Så A3 er like A1 pluss 2 David. Og det er akkurat det som står her. Og her har vi siste leddet. Hva er A4 da? Det leddet der. Det er jo A3 pluss David. Men hva er A3? Ja. Slik at hva blir da A3? Nei, A4? Ja, A1 pluss 3D. Det som står her. Og så gjør vi det tilsvarende her, bare at vi bytter om rekkefølgen. Altså vi tar alt uttrykk. Her har vi alt uttrykk ved A1. Her har vi alt uttrykk ved A4. Og så legger vi dem sammen, og da forsvinner den der, for her er det, du ser her, der er det pluss, og der er det minus. Og når vi legger A4 sammen, da er det 2 måter å regne ut A4 på, den ene måten og den andre måten. Og så legger vi dem sammen, og da får vi det her. For da ser du at Davidens stryk. Og det her var 4 ledd, og hvis det er ikke 4 ledd, men en Nils ledd. Hva tror dere den der blir?
Hvis det ikke fire ledd sånn som vi har her, men det Nils antall ledd, hva tror du den fireren der og den fireren der blir da, hvis vi har Nils ledd? Ja, det blir Nils. Så hvis vi har gjort det her i Nils ledd, og det kan vi gjøre, men det blir bare fryktelig mye arbeid da, hvis det blir mange ledd. Men prinsippet det samme. Så summen av Nils antall ledd, summen av 5000 første ledda, det er lik 5000 ganger det første leddet, pluss det andre, siste leddet, halve. Første og siste, halve. La oss gå et hakk tilbake. La oss se mønstret her. A3. Ja. A3 er lik 1 minus 2 David. Hva tror dere at det nilste leddet er? A Nils. Så hvis det ikke står 3 der med Nils, hva tror dere det blir? A1 pluss hvis det står 3 der, så står det en mindre. Hva det blir da? Ser dere sammenhengen? Der er det A3. Det blir 1 pluss 2 David. Hvis du har A4 da, hva får du da? A4 pluss hvis du har A4, da får vi A1 pluss 3 David, ja. Stemmer. A5, det ligger A1 pluss 4 David. A17, da, det ligger A1 pluss 16 David. A Nils, det ligger A1 pluss minus 1. Altså hakket under. Og fordi at denne sammenhengen gjelder, så kan vi alternativt skrive den der på den måten. Så om vi bruker det ene eller andre, det er like bra. Det er samme sum. Det er bare to måter å skrive samme summen på. Så her ser vi. Hvis vi kjenner det første og det siste leddet, da er NA lur å bruke. Hvis vi kjenner det første leddet og Daviden, da er NA-lur å bruke. Dette er samme sum. To måter å skrive samme sum på. To måter å skrive samme sum på. Og det var det som var litt av oppgaven på ene øvinga her òg. Det var en oppgave her. Ja, vi skulle regne ut den summen der. Sånn vis-at-oppgaver som dere kanskje ikke er så glad i, men vi skal trene litt på det. Her skulle vi regne ut den summen der nå. Og så er det bare 3 stykker, så går det an å gjøre det her for hånd. Med hånd så mener jeg å bare ta alle 3 ledda og bare summere dem. Og når det bare 3 ledd, så lar det seg gjøre. Og det var det vi skulle gjøre i den ene oppgaven. Da skal vi bare bruker vanlig algebra og bare regner det ut på helt vanlig måte. Hvis vi ikke visste om summen der, så skal vi bare bruke vanlig algebra. For greia å summere 3 ledd, det lærte vi allerede i kapittel 1. Så her skal vi bruke kapittel 1-metoden. Og deretter så skal vi bruke den formelen her for å se om det gir det samme svar. Og det skal det jo selvfølgelig gjøre. Det må det jo. Hvis det her er rett teori, så må det gi samme svar. Og da gjorde vi i øving 5
som dere har levert inn, så gjorde vi det sånn at når vi leverer, når vi summerer for hånd, så hadde vi et uttrykk for A1, A2 og A3. Så bare setter vi ned på helt vanlig måte. A1 der, A2, A3. A1, A2, A3. Og så regner vi ut summen på helt vanlig måte. Og da blir den hakeparentesen her 2, når Nils lik 3, for det bare 3 ledd, og så får vi dette. Da gjorde vi det på kapittel 1-metoden. Og siden det bare 3 ledd, så det ikke så mye arbeid. Men siden det var 3-4 setninger, så var vi i mål. Men nå må vi da sjekke da, om det her også stemmer med den andre metoden. For da trenger vi den første og den siste. Og den første er 1. Og den siste i dette tilfellet var 3, ja. Helt rett, for det er bare 3 ledd. Den siste er 3. Og vi har jo det første og det siste leddet. For det første, ja, det gjorde vi oppgave før da. Det første leddet er dette, og det siste leddet er dette. Så setter vi inn da for den røde, og setter vi inn for den grønne, inn i formelen, og bruker den formelen der. Første og den siste. Og så regner vi ut, og får det samme svar. Ja, det er et godt, det er et veldig godt spørsmål. Hun spør, hvorfor bruker vi R3-serie der, og så SN der? Veldig godt spørsmål, la meg prøve å forklare det. S bruker jeg her fordi det er en sum. Sum av Nils ledd. Men i den oppgaven der, som dreides om, vi nok husker hva den oppgaven dreides om. Du skulle ta opp et lån for å kjøpe en bil til 30.000. Dette var den oppgaven. Det var en bil du skulle kjøpe, og du tok opp 30.000 i lån. Der står det. Du tok opp 30.000 i lån for å kjøpe en bil. Og det skulle du tilbakebetale de 30.000 på 3 år. Og da skulle du regne ut renta. Så du skal finne ut den summen av renta du betaler på de 3 årene du har lånet disponibelt før du har innfridt lånet. Så vi skal ta renta i år 1 pluss renta i år 2 og renta i år 3. Og så skal du summere den og få den totale renta for alle 3 årene. Så det de spør etter i denne oppgaven her, det er å finne renta for serielånet. Summen av renta for serielånet. Og for å understreke at dette er rente R, så tenkte jeg at ok, for å understreke at dette er rente R, det er en sum dette der, det er det. Men så tenkte jeg at da kaller jeg det der R i stedet for S, bare for å understreke det faktum at i dette tilfellet så er det rente det dreier seg om. Bra spørsmål. Ok. La oss gå på side 232 og se på et eksempel. La oss se på et konkret eksempel. Det der er en sum som står på side 232. Og den har 100 ledd. Vi skal finne summen av dem 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4 pluss 5 pluss 6. Og det der går an å gjøre for hånd. Det der kommer dere til å bruke kanskje 10 minutter på. For du kan bare sette inn i kalkisen, og jeg tror dere kommer til å gjøre en feil før dere har kommet til, før dere har kommet til 40, så tror dere har gjort en liten feil, og tastet inn feil på kalkisen, og tenker, og søren min på nytt igjen, og hva var feilen her? Når du har mange ledd, da er denne metoden bra. Da går det ikke an å gjøre det for hånd lenger. Men vi kan gjøre det for hånd. Det tar kanskje 10 minutter kvarter, men ok, det er fullt mulig å gjøre. Men nå må jeg prøve å finne ut hvilken type ledd dette er. Og er noen som kan prøve å stirre den der i senk og se hvilken type rekke dette er?
Hvilken type rekke det der på side 232 i kompendiet? Aritmetisk rekke blir sagt. Hvorfor det aritmetisk rekke? Det ikke fordi at det pluss, fordi at andre rekker har også pluss. Veldig mange rekker har pluss, og de ikke aritmetisk rekke fordi at det pluss. Men hvis det i tillegg til å være pluss, også har den egenskapen at for eksempel differensen mellom to led er konstant, da kan vi, da er det aritmetisk rekke. Og det det her? Hva er differensen? Ja, bra. Hva er A1 da? La oss ta det først. Ja. Og så trenger vi den der A-Nils, altså A-100. Og hva er A-100? Det er rett. Og Nils da er selvfølgelig 100, ja. Og hva er differensen da? Det er? Ja, bra. Da har vi alt vi trenger da. Vi har Nils, vi har første og siste. Hundre. Og det her blir 101. Bruk kalkis på det der. Alle tar fram kalkisen og regner ut. Alle tar fram kalkisen og regner ut. Summen av den her. Kan du få lov å velge da? Kan dere velge om du vil regne ut det der, 100 ganger 101 halve, eller om du vil regne ut det der for hånd, da kan dere velge. Men når dere har gjort det, så rekker dere opp hånda, eller bare si det, hva er den summen der? Og ikke se i kompendiet, regne ut på kalkisten, for dette her er det jeg forventer at dere kan på eksamen. Hva er den summen der? 5000. 5050. Sånn. Hvor mange av dere brukte den formelen her, altså den der, for å regne ut den summen opp med en hand? Høgt opp med en hand. Ja, ok. I hvert fall ganske mange. Hvor mange av dere gjorde det for hånd 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4 pluss 5 pluss 6 pam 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 opp med en hand? Var den på bakerste? Hva vi fikk da? Ja. Ja, ok. Det er greit nok. Det er greit nok. Så han sa, det er greit. Men hvor mange regner hun for hånda? Men det mener jeg at du tar 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4 pluss 5 pluss 6 pluss 7 pluss 10 pluss 11, pam, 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 pam. Hvor mange gjorde det? Opp med han. Nei, for det tror ikke dere greier på, jeg tror dere bruker 10 minutter kvarter på nemlig. Hva er moralen? Hva er konklusjonen? Hvis dere skal konkludere nå og skrive det her ned på en setning på norsk, hva er vitsen med en sånn formel som dette her? Hva er svaret på det spørsmålet? Hva er vitsen? Kan det bare regne ut på vanlig måte? Sånn som vi gjorde i kapittel 1. Hva er vitsen? Kjappere, ja. Helt rett. Det er fryktelig mye kjappere. For det eneste vi trenger er første og siste, og differensen, så er vi i mål. Og faktisk, vi trenger ikke differensen heller, for vi har ikke brukt den der. Hvorfor i verden skrev vi opp det der da? Ja, men la oss se da. La oss regne ut da, og se om denne formelen gir det samme. La oss prøve den. S100.
er lik Nils da. Ja, nå gjør jeg litt mot meg av vilje da, og skriver den rett med tall med en gang. Men jeg trenger det for litt. Ok, la meg gjøre det skikkelig. N gange A1 pluss Nils minus 1 gange David halve. Nå kan jeg sette inn tall, og det blir 100. Hva er A1? 1. 1, ja, bra. Hva er Nils? 100 minus 1, og det skal ganges med... En, ja. Halve. Og da får vi. Og nå kan du sette inn det her i kalkis. Hva får du da? Alle ta opp kalkisen og regne ut det der. Ta opp kalkisen. Og regne ut det her. 100 gange. Og så en parentes. Og det er helt avgjørende at dere bruker rett parenteser når dere plotter inn tar i kalkisen. Dette er det samme som 100 gange 1 pluss 99 halve. Hva er 99 halve da? Det er lik 100 gange 1 pluss, hva er 99 halve? Ikke det 49,5 da? Stemmer det? Og da blir det her 100 gange, hva er 1 pluss 49,5? 'Syns dere det er enklest å bruke kalkisen på dette tidspunktet, eller bare regne det for hånd, sånn som vi har gjort her? La oss ha en håndsopprekning. Hvem satt inn kalkisen der og fikk et svar opp med han? Ja, ganske mange, de fleste. Hva fikk dere da? Fikk dere rett svar? Ja, ok. Hvor mange syns at det her er enklest, å gjøre sånn som vi har gjort nå, opp med han? En. Ok. Dere får velge. Så dere skal få lov å velge. Men det som jeg setter pris på, og det som jeg verdsetter i forhold til at hvis dere skal forstå matematikk, så har jeg lyst til at dere skal greie å svare på spørsmålet og formulere det her på en egen måte. Det er at hva kan du si om disse to formlene her? Er det samme summe? Men hvorfor er det ikke da samme formel? Gir de samme svar? Er dette her samme tingen? Ja. Er den ene formelen like bra eller like dårlig da, som den andre? Ja. Når er det hensiktsmessig å bruke denne? Ja, bra. Hvis vi vet det første leddet, og differansen, da er denne lur å bruke. Da bare putter vi den her, og så regner vi ut, og så får vi svaret. Men hvis vi for eksempel kjenner bare det første og det siste leddet, da, hva er best å bruke da? Da er det best å bruke denne. Men det er egentlig en og samme sak. Det er egentlig den samme tingen, fordi at hvis vi kjenner det første og siste leddet, hvis vi kjenner det siste leddet, så kjenner vi også Daviden. Eller sagt på en annen måte, hvis vi kjenner Daviden, så kjenner vi også det siste leddet. Så dette her er to sider av samme sak. Nå har vi brukt 47 minutter. Nei, har vi ikke.
Vi har brukt 37 minutter på å forklare læresetningen her. 37 minutter har vi brukt på dette. Det gjenstår 5-6 minutter av forelesningen her. Og i løpet av de 7 minutter så skal jeg forklare akkurat det tilsvarende innen geometriske rekker. Det er nesten repetisjon. Og når folk spør dere om forståelse av matematikk, at det er litt mye, så skal jeg fortelle dere det nå, at det vi nå skal gjøre er nesten repetisjon. For det vi gjør nå er helt symmetrisk i forhold til det vi gjorde de 37 første minutter. Med det mener jeg at vi skal bare gjenta alt det vi har gjort her nå. Og det er det jeg mener med symmetri. Altså vi starter med en definisjon, sånn som dette, av en geometrisk rekke. Og så skal vi gjøre tilsvarende manipulasjon innen en geometrisk rekke som vi gjorde med en aritmetrisk rekke. Altså først tok vi summen av da vi uttrykte alt bare med første leddet, og så fikk vi en sum. Og så uttrykte vi alt med bare siste leddet, og så fikk vi en sum, og så la vi sammen dem, og så fikk vi dette her. Detaljene her vil jeg dere skal vite om, men kanskje ikke redegjør for i detalj. Nå skal vi repetere hele prosedyra i løpet av de 6 minutter som gjenstår. Og vi skal gjøre like mye på de 6 minutter som vi gjorde på de 37 første. For dette er nesten bare repetisjon. Og se den symmetrien der er viktig å innsjø, for det har vi da bare forstått lite grann, så har vi på en måte forstått dobbelt så mye, for det har en geometrisk motpart som bygges opp på helt samme måte. Vi har en definisjon, vi har en læresetning som er veldig lik, og da kan dere slå opp på 232, og da skal vi slå på dette her. En aritmetrisk geometrisk rekke er definert ved, ikke pluss, men da gange k. Slik at det er AI pluss 1 lik AI gange en konstant k. Så hvis vi ser her, nå, så er det her A2 lik A1 gange k. Så en geometrisk rekke, den har gange der, og den har pluss. Man legger merke til en ting. Det er ikke sånn at alle gangerekker er geometrisk, og alle plussrekker er aritmetisk. I tillegg til at det er pluss her, så må det også være sånn at differansen mellom dem er konstant for alle ledder. Da og bare da er det geometrisk. Og det er ikke sånn at alle gangerekka er geometrisk. Det må være sånn at det foregående, altså ett ledd, er lik det foregående ganger den samme kvotienten, konstanten k. Da er det en geometrisk rekke. Og det her er på en måte definisjonsligninga. Og da får vi en litt annerledes sum. Og så gjør vi her, som vi ikke skal gå gjennom detaljene på, men vi gjør en tilsvarende manipulasjon her. Hvis vi går på side 234, alle sammen, slå opp der, 234. Så ser dere på side 234 at vi bygger opp på samme måte. Vi tar her bare tre ledd for å gjøre ting enkelt for oss. Så tar vi og uttrykker det første leddet først, bare ved hjelp av A1, det første leddet. Og hva er A2? Hva er A2? Jo, det er jo A1 gange K. Altså, det er det her. Og hva er A3 da? Skal vi prøve å se på det her. A3, det er det per definisjon det samme som A2 gange K, ja.
er lik. Men hva er A2? A1 ganger K. Og så må vi ikke... Da har vi tatt A2, så må vi ikke glemme den K'en der. Med andre ord, A3 er lik A1 ganger K opphøyd i andre. Right? A1 ganger K ganger K, og K ganger K er K opphøyd i. Der. Hvordan ligning er det? 5. Den der? Ja, den der kan jeg forklare. Veldig godt spørsmål. La meg forklare den der. Oi, sant. Her ble det veldig stort. Det er et godt spørsmål. Jeg skal forklare den her. Dette er definisjonsligninga. Skal vi se da om jeg bare har plass her. Et godt spørsmål. Definisjonsligninga. AI pluss 1 på AI er like en konstant. Altså forholdet mellom dem er konstant. Men jeg kan velge å skrive på den måten. Eller, hvis jeg vil, så har jeg lov å gange med AI på den siden. Og da må jeg gange med AI på den siden. Det er lov. Så det å oppgi det at den ene leddet deler på det andre er like en konstant, det er det samme som sier at det ene leddet er like til foregående gangen konstant. Så hvis dere vil, så kan dere ta en ligning av der og skrive at det her er det samme som dette. Så skriv gjerne det der sammen med ligning 547, for det er samme tingen. Det er akkurat samme tingen. Altså det foregående bare gange et konstant ledd. Og når vi gjør det på tilsvarende måte, sånn som vi gjorde aritmetisk, så finnes det også en tilsvarende sum for en geometrisk. Sn er lik. Det er lik A1. A1 gange, og her er det viktig. Husk hvor etasjeskillene kommer. A1 og gangepunktet skal være akkurat på samme nivå. Ikke glem det, som vi lærte i kapittel 1. For det er så viktig at etasjeskillerne og brøkstrekene og gangetegnene er på rett sted. Ikke slurv med den prefaktoren her, at den er liksom langt ned eller langt opp, langt ned eller langt oppe. For det at den her står ikke nede i kjelleren, den står i toppetasjen. Og da skal det være på en nivå der. Så det betyr, nå har vi altså gjort akkurat det samme som i stad. Vi har repetert prosedyrer, startet med definisjonsligninger, som er den ene pluss den andre i aritmetisk sammenheng, og gange i geometrisk sammenheng. Helt likt ombygging. Vi skal finne de Nils første ledda, summen av de Nils første ledda i en geometrisk rekke. Og da får vi ikke en sånn formel, men vi får derimot en sånn formel. Og hvis vi har 1000 ledd, så er det fryktelig mye enklere å bruke denne enn å virkelig summere for hånd.
Ser dere symmetrien i den forstand at det helt lik oppbygging mellom aritmetisk og geometrisk? Ser dere at den ene bare, hvis jeg skriver det her sammen da, AI pluss 1 lik AI pluss David. Det ene bare den ene, den foregående pluss den gamle pluss David. Den andre bare den foregående gange en konstant. Så det ganske likt, oppbyggingen det samme. Vi får analoge, vi har ikke like resultat, men vi får analoge tilsvarende resultat. Og da, det siste spørsmålet, hvilken verdi for K kan K ikke ha i det uttrykket her? Det stemmer. K kan ikke være like 1, og hvorfor? Da blir navnet 0, ja, og det ikke lov. Så vi må behandle det spesialtilfellet K lik 1 for seg selv. Hva betyr at K lik 1 da? A3 lik A2 gange 1. Hva kan du si om A3 og A2 da? De er like, ja. Hva kan du si om A17 og A19? De er like dem, ja. Hva kan du si om A2350 og A9538? De er like. Så K lik 1. Da er alle like. Og da er en egen sum for det, og det er denne summen. For da har vi bare Nils antall ledd da. Da tar vi oss en pause.